Okej, okay. Nå ska man säga, nå ska man försöka något annat och egentligen ganska vilt eller ganska dumt. Fordi at det er film på TV, det tar for lang tid å skrive, nå som det er blitt veldig sommer, så skal jeg prøve å snakke det inn i full fart i stedet på dette viset her, som jo ikke er noen god idé. Dette er, som Freud ville ha sagt, også en mikrofon. Bare så dere vet om det. Vi har altså da kommet til torsdag den 9. juli, og den viktigste filmen der, den heter Ladder 49, og den går på maks klokka 21.30. Den handler om brandmenner, og den handler blant annet om Joaquin Phoenix, som er livredder i Baltimores brandvern. I begynnelsen av filmen raser en bygning sammen, og Phoenix følger med nedover, motsatt av fuglen ved samme navn, altså fugl. Phoenix, den, han steg opp asken, og dette er Joaquin Phoenix som går ned i den. På bånd ligger han og tenker tilbake på hvordan han ble med i brandvesenet. Han tenker på de kameratslige grillfestene, han tenker på de nervøse kvinnene med soldathustrusyndromer, han tenker på familie, frokoster. Skal vi se hva mer han tenkte på. Aftensbarn. Pilskamrater og John Travoltas trauste pappafigur i flammene. Det var det han tenkte på. Det er altså den filmen. Og det er en bra film, og den har fått terningkast 5. Og nå skal jeg prøve å bla her. Skal vi se. Det ble ganske interessant. Skal vi se. Ja, ok. Det var ikke så lett. Da går vi videre til. Dødsmerket, Marked for Death, det er på Viasat 4 klokka 22. Det er en Steven Seagal-film, og sånn partneren hans har blitt drept, alt det der greiene der. Skal jeg prøve å åpne dette om igjen mens jeg forteller om Steven Seagal, som ser ut omtrent sånn som Steven Seagal pleier ser ut, og som, kan man se, ja. Aha. Ja. Han bosetter seg i forstadistan, som jeg har kalt det, med søstre for å trene på menneskelighet. Det rekker han ikke, for komikveld-jamaikere inntreffer på det mest rastafarlige og truer Seagals utrolig heldige familie med Death Wish Light. Fremdeles måtte slagsmålet lages på klippebordet fordi Seagal var for sein, og stuntmennene var for late. Den har bare fått terningkast 4, og det er antagelig fryktelig mye. Det er på Viasat klokka 22. Så går vi til, hva kan vi se, vi gjør da det. Ja, vi går til TV2 Zebra klokka 21.30, tror jeg det. Kan vi se. Det er det. The Traveller. The Traveller, Val Kilmer. I en rå grøsser-thriller fra 2010, Kilmer spiller en morder som dukker opp på lensmannskontoret i Kyrksæterøra eller noe sånt. Og der tilstår han mord, og så blir det fælt for lensmannsbetjentene. Det er sånn at han kanskje er spøkelse til en som ble utsatt for justismord. Om det er kamera stille skarpt på veggen bak meg, ok. Og så kommer det en ny vri i slutten. Noe særlig annet interessant er det ikke på denne dagen her, for å være helt ærlig, dere kan få se selv. Men jeg har nå funnet ut at jeg skulle nevne noe på Showtime. For klokka 21 så er det noen serbiske terrorister som tar over en amerikansk ambassade, og der er Daryl Hannah og Peter Weller med. Filmen heter Diplomatic Siege, og den vises på Showtime klokka 21. Det er midt i beste sendetid, heter det i andre sammenhenger. Og så har vi, nå skrek det vekk. One more time. Silent House, Showtime 22.35. Det fascinerende med den amerikanske thrilleren Silent House er at du egentlig ikke ser noen ting.
Et eller annet sted inne i den mørke skjermen foregår et eller annet som får Elisabeth Olsen til å stønne og skrike vedvarende. Nå leser jeg opp det, det er derfor dialekten blir litt annerledes. Og du får lyst til å rope, «Ei, det er folk her, hendene på dine!» Den yngre Olsen, søstra, er et slags utringningsfenomen. Og mens alt annet er mørkt, så kikker kameraet av og til ned i den hvite t-skjorta hennes, som om filmen var en reklame for mandelkjernepudding. Det var ikke fint sagt, men det var noe sånn det så ut. Og så ble det mørkt igjen. Olsen famler rundt i et mørkt lagt hus på landet, og det er så langt på landet at det hverken finnes mobildekning eller fast telefon. Let the devil wear black er klokka 24 på Showtime, og det er en moderne krim som er lagt av Shakespeare's Hamlet, med blant annet Norman Reedus, Mary Louise Parker og Jacqueline Bisset. Det handler om en ung student som starter sin egen etterforskning da han får mistanke om at mor og onkel drepte pappa, og særlig når de har tenkt å gifte seg straks etterpå. Dette er helt det samme som er Hamlet. Og så den venninna til den paranoiske guttungen viser seg å være psykisk ustabil. Det er helt akkurat som i Hamlet. Nå tror jeg ikke at jeg vil fortelle noe særlig mer. Der er på Silver en film som heter 28 Hotel Rooms, som er et slags erotisk drama, og det gidder jeg ikke å si noe om. Og så er det Junebug på Silver klokka 24, og det er en sånn slags Sundance-film, og den er kjedelig og fordomsfull og uten innhold eller poeng. Og det viktigste som skjer er at kunstdamer fra Chicago begynner å røyke som en slags kulturell offerhandling, som når vestlige journalistdamer besøker pyramiden iført slør for ikke å bli sett av terroristene. Den tok dere antagelig ikke, men altså, når folk drar til et sted hvor alle røyker, så må de også røyke, og når de drar til et sted hvor alle har slør, så må de også ha slør. Da har jeg forklart, har jeg overforklart den, men nå er det slutt. Ok. Stopp det nå.